Velkommen til hovedscenen, og velkommen til Kristiansand, og ikke minst velkommen til dette utrolig vakre konsert- og teaterhuset Kilden her I Kristiansand havn. Og jeg tror det skal bli en helt spesiell kveld med ett verk på programmet, Shostakovitsjs symfoni nummer 5. Og det blir ikke bare en konsertframførelse, vi skal også få en innføring I verket ved professor Jon Roar Bjørkvold. Han kjenner verket godt, og ikke minst, han møtte faktisk selv Shostakovitsj I sin studietid. Jon Roar Bjørkvold, hva det du vil med dette prosjektet? Jeg vil gjerne at, altså denne symfonien spilt mange, mange ganger av uendelig mange orkestre. Vi kan den på en måte, men kan vi den. Vi skal ikke kunne musikk, vi skal ikke kunne en sånn symfoni. Så jeg kanskje, jeg har møtt dem 2 timer I går og arbeidet med dem, tilføre noe som gjør at et eller annet kan skje. Et eller annet som løfter hele ensemble. Og så vil jeg veldig gjerne invitere folk I salen til å fatte. Der vil det være folk som veldig kyndige på musikk, og folk som slett ikke kyndige, men som går kanskje på abonnementskonserter. Og invitere inn til å åpne. Altså, Shostakovitsj-koden, som mye viktigere enn Da Vinci-koden, altså, ikke sant? Og lese det. Og ta fram ting I symfonien som såpass hørbart, at de kan henge med og berikes. Han tok seg god tid til å snakke med orkestret. Han har jo møtt Shostakovitsj og har en helt klar forankring I det han forteller oss. Og jeg må jo si at det jo ikke ofte som dirigent at du har en mann som står rett bak deg og som tar et halvt skritt fram. Og du kjenner at det faktisk løfter orkestret fordi han også har en sterk vilje om at dette skal skje. Jeg og Bjørkvold har jo jobbet ganske tett. Og det gjør at vi ganske enige om den tolkningen som vi leverer I kveld. Og så håper jeg at det gir både publikum og orkester den kanskje ekstra dimensjonen som vi håper på. Og jeg liker orkestret veldig godt. Det et orkester med veldig mye initiativ. Jeg opplever dem som veldig åpne, veldig fleksible. Alle gir. Og det synes jeg fantastisk med et orkester der alle ønsker å skape resultater og reseptive, og de akkompanjerer hverandre så flott også i andre satsene hvor konsertmestersoloen kommer veldig fleksibelt, og senere også I fløyte. Og de følger på hverandre så flott, altså. Så det har virkelig vært et veldig positivt møte med Kristiansand Symfoniorkester. Og poco meno japan bar. Ja, takk. Ja. Liten dragning inn I 64. På ett sätt så tror jag att orkestern är extremt glada för det här. Att man sprättar upp det man normalt kanske förväntar sig att folk ska förstå. Mm. Vilken samhällsstruktur var det när Shostakovitsj skrev sin symfoni? Hur var det politiska trycket ifrån Stalin? Såna här saker är fantastiskt bra. Det vidgar ju våra referenser så att vi kan ta emot musiken på ett helt annat sätt. Mm. Och det här är ju, även om musikerna kan musiken på ett helt annat sätt än kanske publiken, så betyder det här väldigt mycket arbetssättet att göra det här. Så att före paus har vi den här pedagogiska införingen och efter paus rakt igenom. Jeg møtte Shostakovitsj våren 1968, da jeg var student ved Leningrad konservatoriet. Min professor, Elena Mihailovna Arlova, hun kjente han fra ungdommen av, og dyttet meg fram for å presentere en student fra Norge. Jeg rykker fortumlet frem, og sier drastet, god dag. Og så sier hun at dette Jon som kommer fra Norge, og så sier han «Jeg setter stor pris på deres komponist, Edvard Grieg». Og jeg sa ikke noe annet enn «Tusen takk!» Det var ikke noe mer. Jeg var 24 år fra Norge, og en ikke-person på en måte. Han var veldig herget, dratt I ansiktet.
Och så smiler han lite och så säger han Razrushitje till att mig att invitera dem på framföringen av annan fiolinkonsert med David Oistrakh som solist och min son som dirigent imorgon. Och jag svarte tusen tack. I 34 så lager Shostakovitsj en opera som faktiskt jag har sett på den gamla operan i Oslo. Da ble den hetende Cathrine Winnes. Den hade stor suksess. Men så ble den satt på Bolsjoj-teater, og der satt Janov og Stalin på første benk. Og de reiste seg og gikk. Og da, i 36, 28. januar, blir altså Shostakovitsj angrepet på ledeplass i Pravda. Et øksehugg. At han skriver groms i stedet for musikk, at han bryter sovjetsamveldet ned, han formalist, han folkefiende, han en vrak naroda. Og det var, for de aller fleste for ham, bare en brøkkel av dette, det samme som å bli likvidert. Og vet du, så skulle han ha fortalt for lengst det, men det var et øksehugg det som skjedde i Pravda. Den typen musikk brøt jo samfunnet ned, eller systemet ned, i stedet for at det skulle bygge opp, mente han. Og alle kretsfølelser skulle fjerne, små og store. Du har sett disse plakatene med kraftige sosialrealistiske menn og kvinner som bygger landet med spade og svett og hammer og sikt og hva det var for å bygge landet. Men Shostakovitsj var i fryktens klør. Han trodde at hver dag var den siste var han hørte Trine trapp og tenne, nå er det min tur. Hva gjør han nå? Tar han livet sitt i morgen? Nei, han gjorde ikke det. Slutter han å komponere da? Gir han opp? Nei, han gjorde ikke det. Og 21. november 1937, under den beksvarte terroren, så har 5. symfoni uroføring. Første sats, motstand. Annen sats, humor. Tredje sats, frykt. Fjerde sats, ironi. Hva dette? 1937 ikke bare kjernen av beksvart Stalin-terror. Det var også 20 års for den russiske revolusjonen i 1917. Det dette det der som en 20-års julensfeiring av revolusjon? Det var tanken som vi erskjerte da det ryktes at han komponerte. Eller var det som han senere selv sa, en sovjetisk kunstig svar på berettiget kritikk? Og da har vi kommet til første sats. Stalins regime forlangte enkelhet, durmål, klarhet, kraft, vakre temaer, og fikk det. La oss høre vanlig, ren, eolisk D-moll. Du har laget uendelig mye musikk i ren moll. Det gjør ikke Shostakovitsj. Han bruker frygisk mål. Ikke E, men S. Hør på dette. Ikke sant? Frygisk var en tonart som bærer sorg. Da var det modale tonarter. Og frygisk en sånn tonart med lavt annet trinn. Men her det mer. Dette en signatur. DS. D for Dimitri. S for Shostakovitsj. Men så. Symfonien åpner med det min professor Elena Mikhailova kalte motstandstema. Det går sånn rytmisk. Babam! Babam!
Ba-bam! Ba-bam! Motstand fra å drive ut sine indre demoner, som lokket han til å skulle ta sitt eget liv. Og også da drive ut de ytre demoner, nemlig terrorveldet til Stalin. Ba-bam! Ba-bam! Og enhver symfoni starter, ikke enhver symfoni, men mange starter med bravur og med fanfare. Men denne da bare I strykere og I dialog, I sånn trangført dialog. Etter åpningsfanfaren, hvor man vanligvis I symfonien vil vente seg et hovedtema. Som ofte pleier å beskrives litt maskulint, og det utadvendt, og det ofte kraftfullt. Men her kommer det altså svagt I første fiolin. Et veldig forsiktig, frygisk hovedtema, som alt annet enn det vi forventer oss, da. Her vandrer hovedtema. Arlova, min professor, sa til meg, det Hamlets som vandrer på Kronborgs slott. To be or not to be. Å være eller ikke være. Bryt I det nye bryt. Og nå kommer altså, som min professor kalte det, de onde krefters mars. Djevelutdrivelsen, demonutdrivelsen. Mens de som satt på litt byrå, de ventet jo på en mars, de. Her marsjen, tenkte de, her blir det fest endelig som begynner å svinge her. Det har vært mye så kjedelig dritt. Men nå blir det I hvert fall fest. Dette jo jubileumssymfonien. Det symfonien fra 37 da, 20 år på revolusjonen. Hei, dundrandes, for nå kommer det noe. Og det blir brutalt, altså. Det blir brutalt. Hvordan han pøser på med djupere og djupere instrumenter, og hvordan han bruker hornet I djup leie. Og vi har gjort det tørt og kort. Det altså blottet forfølelser, altså her det bare en ting, altså det temperament og aggresjon. Det nesten så de snerrer, altså, når de spiller dette. Det onde krefter, Mars! Det onde trivelse! Da, da, bara, da, bara. Nå hørte jo selvfølgelig ikke Stalin og Zhdanov for å ta de to. Noe av det som jeg nå prøver å dele med orkestret og salen I dag. Men bare slutten av første sats. Hvordan går det til slutt? Altså, han maskerer seg jo i hovedtema. Men han tar det opp ned. Altså, ting ikke som de ser ut som. Ting vridd på hodet. Men de med trenet øre, de kjenner igjen hovedtema. Vrengt og opp ned, presentert I fløyte. Og så dør altså helsatsen ut. Ikke sånn strålende jubileumssats, sånn som man hører svære Beethoven første satser. Eller. Han bare dør ut til. De var forbløffet. Jeg tenkte på det mange ganger de sa også, Arlova til meg, da vi satt sammen. Hun var 5-66 år med grå knute, vet du. Ordentlig som baborska-type. Han sa, Jon sa han til meg, de kunne jo ha stoppet her.
provokasjonen var så enorm. Du kunne se for deg at det hemmelige politiet kom bare og tok Shostakovitsj og førte han ut. At det ble aldri noen annen tredje og fjerde sats. Det stoppet det. Det var en utålig provokasjon I pianissimo. Men det ble altså en annen sats. Han ble ikke tatt. Det kunne ha stoppet det. En stille provokasjon. Ansatsen. Det nesten altså Stalin som innbyr til fest I Kreml. Til den heidundrende fest I Kreml. Han var enormt å drikke. Montefiore skriver I boka om Stalin at alle som kom av menn måtte ha med seg to dresser. For den første dressen ble spydd absolutt grundig ut. Og hvis du ikke spydde grundig ut, så hamna du vel I Sibir I stedet da. Så de ble kjørt da proper og regnvasket med ny dress hjem I limousin når festen var over på Morasia. Denne satsen her en enkel fortelling. Easy Street med Chaplin fra 1917. Den lille loslite mannen som blir politimann I gata, som dominert av en kjempe på 2,20 meter, holdt jeg på å si, som veier 300 kilo. Og hvordan den lille mannen spretter ut og inn altså, og slåss med kjempe. Og så kommer da humoren inn. I mitt del. Titter inn, vet du. Hva som foregår her? Litt nervøs. Også dette temaet reker seg mot dette her svære døndrene, skjønner dere det? Og så begynner jakta å gå, og de kjempene som I filmen jager den lille mannen vekk, kaller Chaplin. Blir du gitt dette bildet? Fra, som vi har gjort fra Bjørkvold her, så kommer man ikke utenom. Det med at firetaktene kommer inn, eller at midt I dansen, og så plutselig så bare og så tilbake igjen. Hvis du har danset med en bedugget mann noen gang, som bare liksom slenger deg litt fort av gårde, så har vi estetikken med en gang. Orkestret gjør det utrolig fint da, med skikkelig god forte der, ikke sant? Og du hører altså når hornene kommer inn, det som å svinge seilen og øllespruter, eller vodka det vel i denne sammenheng. Men det klart at dette må gjøres rustikt. Det må være vulgært. Men ikke uten presisjon. Så det en hårfin balanse. Det å holde konsentrasjonen, gjøre det presist, gjøre det superprofilert. Men likevel altså, ta ut disse svingene hvor det plutselig kommer en 4/4 sagt. Ikke sant? Og så vi tilbake I den dekadente dansen. Så her det brå kast I musikken, og det gjelder for oss som musikere å være med på det. Å bytte sinnsstemning like fort som psykopaten som holder festen. Hvor man aldri vet hvor man har han. Og sånn musikken også. Bytter hele tiden. Det altså en så frekk liten oboist. Ikke oboisten, men stemmen. Så en litt sånn frekk obostemme som kommer og prøver seg en siste gang. Og da hørte orkestret bare slår det rett ned og stå ferdig. Kritikken steilet over tredje sats. Altså her var det jo ute etter et samfunn som bygde streit på snor etter linjer, så å si militært. Og så får man altså først denne slutten på første sats, merkelig, denne provokasjonen I pianissimo. Også det som kommer nå, som kalles en ekspresjonistisk gradering av stivnet skrekk. Motløsesen og dødsblekhetens koloritt, skrev en annen kritiker. Den har et hysterisk sykelig psykologisk anstrøk. Jeg tenker at den tredje satsen kanskje den mest ærlige satsen I denne symfonien. Nå har vi hatt andre satsen som full av ironi og spark. Og så har vi tosidigheten I første satsen, der vi ikke vet om han sier det ene eller det andre. Men her I tredje satsen synes jeg det så tydelig at han kler seg nesten naken. Og at han kom unna med det, det for meg et mysterium.
Og tankene går til den situasjonen han må ha vært I under konstant frykt, ikke sant? Her hører vi trinn I gangen, skal de ta meg? Eller alle de som forsvunnet? Og sånn sett så det nesten som det som et rekviem nesten. Og det kanskje mest ensomme I verden, det altså den fløytesoloen som kommer akkompagnert av harpe. Partituret fullt av SD. Shostakovitsj Dmitri. Her ligger signaturtemaet med en oktav imellom. Des! Og det til å få gåsehud av, ikke sant? I den fløytesoloen med harpen her, så det helt tydelig at det noe som gærent. Ikke sant? Der vi I åpningen bare kjenner sorgen, ensomheten, tynn instrumentasjon, bare noen strykere. Mens her, dissonansen mellom fløyten og harpen, dette stemmer ikke, altså. Dette ikke riktig, dette ikke godt, det ikke sånn det skal være. Og det ligger veldig tydelig I partituret. Det nesten så folk reiser seg her, tenker jeg. Vi har det åpningstema, det korte. Frasen som gjentas igjen og igjen. Det akkurat som vi sier det samme med sterkere og sterkere røst. Og det kommer flere instrumenter på. Vi får på obo, vi får på fagotten. Og så vi da I full sats, hele orkestret da endelig I fortissimo. Smerten bare veller ut, og så kommer da cellobass I unison. Nesten som et sakralt, trøstende mannskor. Her en annen stemme som forteller noe om overlevelsesevne. Og så kommer det tema, dette tema gjentas flere ganger, og så kommer det, jeg kaller det heilo-tema. Hun sa det var en liten ensom fugl, sa min lærer, Marika Petitse. Ja, det noket jeg. Han bruker dette som en slags også selvterapi eller en nasjonalterapi, ikke sant? Han vil jo løse, altså, å leve kronisk sus I dag. Det bare døden som utgår det. Så han må jo prøve å se et eller annet, en form for lys, når det så mørkest, altså. Og vi kan jo ikke skjønne hva som foregår. Men leser også Fjore, så de likviderte mennesker på kvoter, vet du. Men mange av hans kollegaer ble jo tatt, forsvant. Noen ble skutt offentlig, andre ble skutt I alle hemmelighet, mange havnet I fangeleir. Musikk har et stort fortrinn. Uten å nevne noe som helst, kan musikk si absolutt alt. Jeg siterer meg selv. Tilsynelatende var denne musikken begrepsløs for makthavene som hadde hjerter som slo, men ikke forstod. Ører som hørte, men ikke så. Øyne som så, men ikke hørte. Den ensomme obo-melodien som vi hørte tidligere, kommer tilbake helt mot slutten. Det ligger I celesta og harpe der. Veldig vakkert, veldig subtilt.
Fiolinet dirrer under her også. Og så får vi det siste svaret I strykorkestret. Helt svagt. Dur. En sakral trøst. Jeg tror på slutten. Jeg tror på et lite håp inni det hele. Altså overgangen fra tredje til fjerde sats, bare den en bombenedslag. Altså, den jo ikke bare en overgang av taket, den et overgrep. Den rett og slett et overgrep. Fysisk overgrep. Altså, du stopper etter Moreno, ikke sant? Denne. Du nesten puster ikke lenger. Det står bare liksom, så. På sitt mest banale, på en måte, ikke sant? Med full blås I messing. Som du ikke har hørt I tredje satsen, ikke sant? Der den! Bam! Men det jeg sier at det gjør så vondt, sånn kunstnerisk sett, fordi man vil la det henge, man vil la det leve, man vil ha refleksjonen og tiden rundt det. Vi får ikke lov å la det slippe til. Og man kan jo spekulere da om denne attakken skal være rett og slett for at tredjesatsen så risikabelt skrevet, så risikabelt å skrive så ærlig, så sorgtungt og så avslørende, at har vi tid til å vente på at de kommer og henter deg ut og avbryter konserten, kunne jo når som helst skje. Så vi raser videre, før noen rekker å si komma. Når vi har spilt det store feiringstema, så girer han et gir til. I tempo, og det igjen dette med instrumentasjon. Vi har hatt en tamtamslag tidligere. Ett I første satsen. Her kommer det andre. Verden blir hvit. Det nesten som en atomsprengning. Altså. Hele orkestret inne, og så bråbremser vi. Satsen tømmes for energi. Femte symfoni av Shostakovitsj for meg overhovedet ikke det samme I dag som det var første gang jeg hørte det. Og det ville heller ikke vært for Shostakovitsj som han levde. Men da han levde jo noen år etter da. Han døde vel I 75, tror jeg. Han har nok hørt symfonien mange ganger siden, eller hatt den I sitt hode. Og den har vært like foranderlig altså, som livet selv. Men med et tidsbilde og musikkens kraft altså, og betydning. Man tenker jo på en sånn paukesolo som det der. Som en stor triumfsolo. Det heroisk, det feirende, det flott. Stemningen vil stå I taket. Men like før slutt, så har han mer enn lagt farge på pauka. Han har doblet da, og han har spart bassrommen. Og han har spart den lenge. Og så I siste takt, så legger han da dobbelt med pauken. En basstromme så sterk at det ikke kan minne om annet enn bomber, altså. Jeg skal si deg, jeg sittet og hørt nå på generalprøven. Jeg blir så sliten. Jeg blir slått ut gang på gang, ikke sant? Og så derger han løs til siste akkorden ferdig. Det går ikke opp, derfor har jeg helt på slutten av det musiske mennesket skrevet om det musiske komma. Denne uroen, denne uforklarlige biten som gjør at dette kronisk bevegelig. Det dette musiske komma som får musikk til å svinge menneskesinnet, som tilfører diktning og teater en så ukontrollerbar slagkraft at selv mektige samfunn må skjelve. Det handler om kunstnersinnets uregjerlige logikk. Om klovnens tilsynelatende snublende skritt I manesjen. Det handler også om barnsligheten som kraft I det voksne, skapende menneske. Så får du hele symfonien etter pausen.
Thank you.
Thank you.